Svar. Viggo. Helga. Onse. Viggo. Svar. Helga. Onse.
God kveld, ja. En blyfri. Thank you. Kan jeg få det samme en gang til? Den sa. Nå skal jeg klare fem påfyllinger. En blyfri. Nå skal jeg klare fem påfyllinger. En frostveske. Thank you. Kan jeg få det samme en gang til? Moro. Nå skal jeg klare fem påfyllinger. En girolje. Fin den. Får du en tall? Thank you. Kan jeg få det samme en gang tall? Den var ikke dum, den. Nå skal jeg klare fem påfyllinger. En spylerveske. Thanks. Jeg tar ikke en tall, ja. Den var ikke dum, den. Få en til, ja, takk. Takk skal du ha. Kan jeg få det samme en gang til? Skjerp deg, gitt. Kan jeg få det samme en gang til? Thank you. Har du en til? Fin den. En til, takk. Velkommen inn til Blazerfjell Panorama Apartments eget hotell television show. I kveld har hotelldirektøren satt opp programmet. Vil du bli millionær? Vinne 1000 kroner. Jonsen, få opp spørsmålet. Ja, trykk på play. Ja, trykk play. Og svarer du på alle spørsmålene, kan du vinne 1000 kroner. Er du ikke klar? Så kommer spørsmålet allikevel nå. Er du helt 96% sikker? Men nå ble du vel glad. La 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 la
går det videre. Kan det være feil? Du, karer, skal vi gi deltakerne en sjanse til? Du ser litt usikker ut. Dette gikk jo greit. Går det videre? Kan det være feil? Bra! Går det videre? Kan det være feil? Du ser litt usikker ut. Dette gikk jo greit. Går det videre? Kan det være feil? Du ser litt Dette gikk jo greit. Går det videre? Kan det være feil? Bra! Høgern, vi har en vinner. Ta og spill nå, nå. Jeg har ikke med meg trommestikker heller. Men det står jo et bord der. Går det videre? Kan det være feil? Bra! Går det videre? Kan det være... Bra! Går det videre? Kan det være feil? Bra! Går det videre?
kan det være feil. Bra! Går det videre? Kan det være feil? Bra! Jonsen, da stikk han av sakkafull i trynet på deg, da spillen fanfare for vinneren. Ja, ja, Eldar. Går du videre? Kan det være feil? Bra! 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 Helt fantastisk! Viggo, har du en sang av vinneren? Congratulations and celebrations are all available from anyone but you. Congratulations, our elevations are overloaded with all my love and soul. I ever, ever is a good rule of my favor. A girl, a bishop, on a stiver, on my love. I'm a lover of something in life in favor. Them are at you. God jul!
ustemte råskinn. Jeg vil ikke våkne nå! Yes, det var den beste drømmen siden jeg skiftet trommeskinn da Bobby Sox vant Grand Prix.
Har du sett like et mas og spettaker? Jeg driver ved og purtiserer av synderen. Hvis du klarer å hypnotisere alle hønen, slik at det blir arbeidsro, da skal du få en klekkelig belønning. Synnøve! Og hen du? Har du sett like et mas og spettaken? Jeg driver ved og fokuserer av synderen. Hvis du klarer å hypnotisere alle hønen, slik at det blir arbeidsro, da skal du få en klekkelig belønning. Kan du låne meg litt av dette hønetekket ditt? Dette var egget du søker. Jeg skulle ønske at Synnøve var høne, jeg, og jeg var hana. Skaldyr godt der. Egg det beste jeg vet.
Gratulerer! Du er den kjappeste høneplukkeren jeg har sett siden høggeren la ned trommestikken sine. Synnøve! Og hen er du? Hysj, karer! Høggeren! Hysj, karer. Høggeren? Høggarns party game. Fram og tilbake er like langt. Level 2. Røyking er farlig. Level 3. Oh! Har du en disbril? Supert!
Supert! Dette var eggenugget. Høne! Huff da! Høne! Bravo! Høne! Speilegg!
Show, we'll spend